Tusen takk, president. Skulle helse så mye fra saksordfører. Han var litt ufrivillig havnet i karantene, så da må noen steppe inn. Først og fremst vil jeg bare understreke at for kortbanenettet er jo er viktig for oss alle. Det er viktig for både bosetting, næringsliv i hele landet, og spesielt i Nord-Norge og deler av Vestlandet. Så det hersker ingen tvil om at her ønsker vi å bidra til å utvikle det kortbanenettet. Kortbanenettet har jo en lang historie, og lang og stolt historie, og vi ser at det tjener landet godt i å binde sammen en veldig verdiskapende del av landet på en god måte, der det ikke finnes så veldig mange gode alternativ. Så vi er opptatt av at vi skal videreutvikle dette. Så vi nå står midt i en pandemi, og vi håper at vi kanskje beveger oss ut av den pandemien snart. Det gjør jo at det er nødvendig å ta en fot i bakken med hensyn på hva vil det fremdeles være sånn at en del av de ruten som kanskje før pandemien var kommersielt bærekraftig, vil være det etter pandemien. Vi er forberedt på at vi må se på fotrutesystemet på nytt, og at vi må legge til rette for at vi kan utvikle dette i tråd med det reisemønstret vi vil se i etterkant av pandemien. Hva blir den nye normalen, president? Så det er sånn at i dette her forslaget nå, så er det jo dannes jo et, eller i denne her innstillingen, så er det jo noe et flertall for, der vi i forbindelse med regionreformen og i forbindelse med, og her tidligere, har valgt å være flertall for å overføre dette ansvaret, altså ansvaret for fotruten, til fylkeskommunene. Så er det nå et flertall, i og med at Fremskrittspartiet har snudd i denne saken, president, et flertall for at staten skal ha det ansvaret. Så her må jeg si at jeg er litt forundret over, og selv kanskje Senterpartiet i denne saken, for så vidt forundret over at Fremskrittspartiet også har snudd i saken, men at Senterpartiet, som ellers på inn- og utpust snakket imot sentralisering i denne saken, velger å gjøre det motsatte, president, nemlig å flytte oppgaver fra fylkeskommunen til staten. Jeg tror den ordningen som var lagt opp til, kunne bidra positivt til at fylkeskommunene, som sitter både nærmere befolkningen, nærmere næringslivet, kjenner hvor skoene trykker, hadde hatt muligheten til på en god måte å tilpasse dette tilbudet, slik at vi kunne utvikle det videre i tråd med det som er de lokale og regionale behovene, president. Men jeg må bare registrere at sånn er jo flertallet, og slik blir situasjonen, og det må jo da selvfølgelig innrette oss etter, president. Samtidig så vil jeg påpeke at dette innebærer jo kan innebære en krevende situasjon for fylkeskommunene, som etter hvert har nå forberedt seg på å ta over dette her ansvaret i 2022. Og samtidig er en utfordring for Samferdselsdepartementet og staten, som må ta det tilbake. Så den endringen som her skjer bidrar jo til en økt uforutsigbarhet, slik jeg ser det, president.